I går falt forslaget om å fjerne det kristne verdigrunnlaget i grunnloven. Ønsket fra Venstre og SV om å frigjøre kongen fra å måtte vedkjenne seg den evangeliske lutherske religionen ble nedstemt i Stortinget. Dette har blant annet avisen Vårt Land skrevet om, og dermed er fortsatt kong Harald grunnlovsmessig bundet til hvilken religion han skal tro på. Og det samme gjelder for arvingen, kronprins Haakon. Ingvild Wetterhus Thorsvik, justispolitisk talsperson på Stortinget fra Venstre. Hvorfor er det så viktig å fjerne denne grunnlov paragraf 4 om kongens bekjennelsesplikt? Så det er jo en av de grunnlovsparagrafene som vi har foreslått endret, som da omhandler at kirken nevnes spesifikt i grunnloven. Grunnen til det er jo at Norge er et moderne demokrati, og derfor så synes vi at grunnloven også skal reflektere det. At kirka fortsatt er en så stor del av så mange grunnlovsbestemmelser, det rimer dårlig med det mangfoldige samfunnet som Norge er. Altså det skal være et samfunn hvor man likebehandler religioner, hvor alle skal kunne vedkjenne seg det verdidokumentet som grunnloven faktisk er, og derfor mener vi at det er helt unaturlig at vi skal spesifikt nevne den norske kirke i grunnloven. Selv om kong Harald tidligere da, i forbindelse med skille statskirke, også sa at bekjennelsesplikten gjerne kan opprettholdes. Det var jo kanskje spesielt i seg selv at kongen jo gikk ut og gjorde det. Altså, hans oppgave var jo å beskytte grunnloven, ikke være med og bestemme hvordan den skal se ut. Og så er det jo sånn at kongefamilien burde jo også skulle ha religionsfrihet. Og det er jo en arverekkefølge etter kongen også, så selv om han personlig definerer seg innenfor kirka nå, så er det ikke nødvendigvis sånn i fremtiden. Gikk kongen for langt? Ja, det vil jeg faktisk si at han gjorde. Svein Harberg, første vicepresident på Stortinget og medlem av kontroll- og konstitusjonskomiteen, som behandler da grunnlovssaker fra partiet Høyre. Hvorfor er det ikke på tide i 2023 å kunne gi kongen trosfrihet på linje med alle andre? Ja, vi i Høyre har jo et litt annet utgangspunkt enn Ingvild Wetterhus Thorsvik fra Venstre, for de er ikke så glad i monarkiet og kongehuset. Vi er det. Og det var ikke bare tilfeldig at dette ble værende i grunnloven når vi gjennomførte stat-kirke-forliket, altså skille mellom kirke og staten, og revisjon av grunnloven i 2014. Det var fordi at kongehuset uttrykte at de ønsket at det skulle være der, så har ikke de vedtatt noe. De har ikke hverken gått for kort eller for langt. De har uttrykt sin mening, og når de har blitt utfordret på det, og så har Stortinget, et solid flertall på Stortinget, har bestemt at den skal være med, for det var det et ønske om. Men Stortinget er lovgivende forsamling, så hva en konge ytrer eller ikke, bør det ha noen innvirkning? Nei, det skal ikke direkte påvirke resultatet, men vi gjør jo sånn i alle saker som vi behandler på Stortinget, så hører vi også med de det gjelder, i dette tilfellet kongehuset, men vi hører med andre i andre saker, og så tar vi det med oss når vi tar en avgjørelse. Og så, sammen med hele det grunnlaget som ligger i grunnloven fremdeles, og som heller ikke går over i nærheten av å få støtte at den skulle fjerne, nemlig at vi har en lang tradisjon, vi har en lang arv med den norske kirke som folkekirke, og da er det ikke unaturlig at også kongen forholder seg til det. Altså for det første så handler jo ikke dette om en debatt om monarki. Og så håper jeg jo ikke at det var sånn at Høyre sitt standpunkt ble lagt ut ifra kongens mening i denne saken. For dette handler jo om at staten ikke skal ha noen mening om hvilken religion eller hvilket livssyn som er best eller mest riktig. Det handler jo om at man skal kunne vedkjenne seg de verdiene som framgår av grunnloven, uavhengig av hvilken religion man tilhører. Vi har så mange gode verdier i Norge som sier noe om hvem vi er som nasjon, altså demokrati, likhet, rettsstatsprinsippet. Det er det vi burde tufte grunnloven på, ikke kirka. Arbeid. Men disse tingene står jo i grunnloven, så det er ikke sånn at de ikke står der, og det står også helt uttrykkelig uttalt at enhver er fri til å utøve sin religion, og alle tros- og livssynssamfunn. Men likevel så skal Norge være tuftet på et kristent verdigrunnlag, og hvorfor må det fortsatt være en del av grunnloven? Det som står i grunnloven er at den kristne og humanistiske arven skal være grunnlaget for vårt verdisyn i Norge.
Og det er langt mer enn å si at det skal være et kristent land. Fordi at det er jo noe med den måten dette landet er bygd opp på, hvilke prinsipper det er bygd opp på, og de ønsker et solid flertall å videreføre, og derfor er det står sånn i grunnloven. Torsvik, både SV og dere i Venstre er jo tilhengere av republikk. I hvor stor grad spiller det inn i dette forslaget om grunnlovsendring? Nei, egentlig ingenting, fordi at det er ingenting i disse endringene som vil spille inn på det, utover at kongefamilien da vil stå fritt til hvilken religion eller livssyn de eventuelt vil definere seg inn i. Og så er det jo den samme bestemmelsen som Svein viser til her, altså med at alle innbyggere i riket har fri religionsutøvelse, er jo i den samme bestemmelsen hvor man viser til at den norske kirke, en evangelsk-luthersk kirke, forblir Norges folkekirke og understøttes som sådan av staten. Man kan ikke komme bort fra at så lenge det står i grunnloven, så har vi ikke et reelt skille mellom stat og kirke. Enig det, Harberg? Ja, det er jo en ting som en hopper over her, og slik var det i debatten i går, og det å være en folkekirke betyr altså et oppdrag. Det betyr at en skal være til stede i hele landet. En skal være til stede i den funksjonen som veldig mange bruker kirken til, noen å ty til når det er utfordrende episoder i livet. Og det å være til stede i hele landet, å være denne folkekirken som tar imot folk, det kan ikke jeg se at det er noen andre enn den norske kirke som kan ivareta per i dag. Men hva har det med kongens trosfrihet å gjøre? Nei, det som jeg sier, det med kongen henger jo sammen med det som står ellers i loven. Så det er ikke den ene familien som er poenget her. Det er hva som ligger i grunnloven og hva vi bygger det på. Og det å være folkekirke, det er et stort oppdrag. Jeg tror det er solid flertall, langt flere enn de som både vil eventuelt ha monarki og alt, som er glad i folkekirken og vil at den fortsatt skal være det. Det er den norske kirke som har utført det oppdraget, og som fortsatt utfører det oppdraget. Derfor har den posisjonen. Kort og slutt, Torsvik. Altså det er jo, som Svein Harberg har vist, at det er en folkekirke som har mange forskjellige tilbud rundt omkring i landet. Altså nå ser vi at stadig flere er med i andre tros- og livssynssamfunn. Færre og færre er medlem i statskirka, og det å ha en statskirke var feil den tida fryktelig mange var medlem i der også. Og det å basere seg på en majoritetsreligion i grunnloven, som er et fellesskapsdokument, kan oppleves veldig ekskluderende for veldig mange. Man kan være en grunnlovs tro borger, selv om man er buddhist eller som er ateist, uten at det skal spille inn om kirka med eller ikke. Mm. Fortsatt er altså den delen av grunnloven helt konge. Ingvild Wetterhus Thorsvik, stortingsrepresentant fra Venstre, og Svein Harberg, første visepresident i Stortinget fra Høyre.